Så, for noen dager siden, hvor lenge var det siden? Ja. 5 dager siden, tenker jeg, så kjente jeg at jeg begynte å bli litt støl, sliten i kroppen. Og så dukket det opp et utslett på siden av ryggen, under latsen. Jeg ble veldig støl, sleit liksom med litt sånn feber, tokter og sånt, noe som det der. Tok meg en liten spasertur og sånn sykkeltur, ikke noe tunge greier i det hele tatt, så holdt beina på å brenne opp, skjønte jeg, ok, det er noe gærlig her. Så jeg må nesten bare ta meg en tur og få sjekket det. Og det viste seg å være borrelia. Det var jo før eller siden en måtte få det når du bor ute her, så det var jo kjempebra for midt under jaktsesongen. Så da må vi bare prøve å få i gang kroppen igjen. Litt rart. Føles nesten ut som jeg har en influensa, men har jo ikke noe vondt i halsen eller nesa eller noe som det der. Så litt sånn feber om natta, sliten. Ikke helt i 100. Så da får vi ta oss litt på gården. Det vi har hengende her er jo skinn til tørking. Det du ser oppover her, det er kanin hele veien, og så har du et rådyr med masse grus på seg, og så har du 2 geiter. Så dette skal saltes i flere omganger og tørkes. Mulig er fyre litt her inne for å få økt temperaturen litt, for nå går det sakte. Det er for kaldt her. Det er jo midten av oktober. Da må vi også få sjekket av musefellene, hvis den står til på dem. Der var det en! Du verden! Nummer 2. Tre tomme feller. Så det jeg har da, ute av feller, nå bor jo jeg ute på landet, for det er mye mus. Jeg har 3 feller innendørs. Jeg har 1 sånn vannfelle hvor den drukner, og så har jeg 2 sånne kasser som brukes utendørs. De er fôret med glav og greier, så det skal være godt og varmt der ute, og så ligger en liten matbetta på utsida. Peanøttsmør er foretrukket. Lukter jo noe grassalt. Fanger vel rundt 30-40 mus i året, tenker jeg. Eller på høsten da, så går det noe om sommeren og noe om vinteren. Akkurat nå så er det høysesong, så nå har vi fått 1 mus inn i kjøkkenbenken. Den må vi prøve å få ut igjen, så den håper vi på å få tatt i natt. Jeg fôret opp fella der igjen nå på morgenen i dag, for jeg så om det hadde vært inne der og lura. Jeg prøver å sette mest mulig feller og lukt utendørs, sånn at vi slipper å få dem inn i huset. Det er også hensikten med de der isolerte kassene, er at der er det, for det første så er det godt og varmt å gå inn der, for det andre så lukter det mat både på innsida og på utsida. Nå har jeg håpet at vi går dit i stedet for inn i kjøkkenbenken. Men nå har vi tatt 3 mus allerede. Og det er vel sikkert et par stykker på loftet også, tenker jeg. En ting som er veldig viktig å gjøre når du setter musefeller, det er at den triggeren som er på musefella, den må stå så løs som du klarer å sette den. Sånn at når den musa dulter bort inn med den minste bevegelse, mus veier ingenting. Så
Det skal ikke være mye vekt de skal legge på, altså for at den triggeren skal løse ut. Så sett den så løs som mulig. Sånn, da har vi to nye slakteopphengg. En for å ta dem etter halsen, og en for å ta inn i akillesen på for eksempel rådyr eller geiter eller noe sånt nå. Så det, da har vi rigget oss klart, så ting blir litt enklere neste gang. De neste to ukene, tre ukene til jeg er ferdig med antibiotika, så blir det nok ikke så fryktelig mye jakt og eventyr fra meg. Så er det sagt.